Vi slår opp på side 124 i kompendiet, og vi skal bare skrive ned regnereglene for ventning, og vi skal begrunne det, hvorfor regnereglene blir som de blir, utifra definisjonene. Så dette er noen regneregler som gjelder generelt. Da har vi her forventning. Da tar vi det først. Forventning av tallet 37, det er fortsatt 37. Så det her, ser du at det her er da en operasjon, så vi tar bare på et tall, og da får vi ut et tall, og det samme tallet. Tallet 37 er konstant 37 hele tiden, det varierer, det har det som er forventningen. Og så tar vi her forventning av et tall pluss en stokastisk variabel. Det er lik forventningen av A pluss E av X. Sånn som dette. Og her ser vi at det å ta forventningen av et tall, det ser vi blir bare tallet selv, men sånn skal vi si det at E-en her bare virker på de store bokstavene. Fordi at X er en stokastisk variabel, og hva er A da? Hva er A? Hva slags type matematisk objekt er A? Konstant, ja. Det er helt rett, og det er mer generelt så er konstant et ta. Et reelt tall, i dette tilfellet, et tall. Et tall bare. Så et tall blir en stokastisk variabel, det sier at E virker bare på x-en. Skal vi se om det gjelder generelt her. Så hvis vi tar E av A gange x, så ser vi at ja, det er jo nesten samme tall den karen der utenfor, så er vi. Og så virker en her bare på x. Right? Så det blir A gange E av x. Og så til slutt en lineær kombinasjon. Lineær kombinasjon. Altså, hvis vi tar forventning av en lineær kombinasjon, AX pluss B, BY, er ikke det? Sånn. Så blir jo det det samme at operasjonen er, om du vil, virker på de stokastiske variablene. Altså den der virker på den og den, mens B-en, A-en og B-en kan bare sette utenfor. Så da får vi A gange E av X pluss B gange E av Y. Men det ser vi her fordi at den her er linjær. Da sier du her nå at det står en A, så har du A gange X, da står det en A her nå. For dette er, hvis det står noe her, da blir det samme noe her nå. Men den A der skal ganges med alle ledd, derfor kan vi sette den utenfor summen, sånn som dette. Så det er forklaringen. Så forklaringen på denne karen her, at den A-en her nå, bare utenfor, det spores tilbake til definisjonen, nemlig at hvis vi har A ganger X her, så sier vi at A-en skal ganges med alle ledder. For eksempel det er A ganger 1 i andre ganger 0,10, pluss A ganger 2 i andre ganger 0,15, prikk. Ja, men da er A-en her en felles faktor, og vi kan skrive her som A parentes, og så kommer resten. Altså A-en som utenfor. Så det er forklaringen. Så det er sånn felles faktorgreier som vi lærte opp i matta. Og det er felles faktorlærdommen som vi har fra matta, den trenger vi her. Den felles faktorlærdommen som vi hadde fra matta, den trenger vi her. Så neste. Se nederst. Der har vi en varians. Skal vi prøve på variansen? Variansen av en konstant, det er lik null. Dere kan forklare det rett intuitivt. Hva er variasjonen til tallet 37? Hva er variasjonen til tallet 37? Null, ja. Det er ingen variasjon. 37 er 37. Så tar vi variansen. Variansen til A pluss X. Ja, men det er det samme som var av, om du vil, skrive en A pluss var av x. Og da ser du, hva er den her? Hva er den A? Null.
Så da blir det bare den her. Og det er jo det som står. Neste. Så, hvem kan forklare dette her? Var av a gange x i andre, nei, x, er lik a i andre gange var av x. Er det dere som kan forklare ta til meg? Hvorfor blir det her? Her ser vi at det blir a i andre her nå. Men hvis vi ser nå på forventninga, så er det bare a. Ser dere forskjellen? Hvem kan forklare meg hvorfor det blir a i andre her? Tru. Hvem kan forklare meg hvorfor det blir a i andre her? For det skal bli et positivt tall. Ja, det blir det jo når det blir andre. Ja, det er riktig. Så det blir et positivt tall når vi opphører ting i andre. Det er rett. Men det var ikke svaret på spørsmålet. Spørsmålet var, hvorfor blir det A i andre her? Hvorfor blir det A i andre? En gang til. På grunn av todimensjonal. Ja, det er ikke todimensjonal, for det her er endimensjonal. For det er jo bare en x her. Så det vi snakket om todimensjonalt og endimensjonalt var om det var en eller to variabler. Og det var en variabel, for det er x, det er ikke hva y har inn i bildet. Så det kan ikke være forklaringen. Ja? Yes! Så hvis vi setter inn en a her, så blir det en a her og en a der, og hvis vi setter den utenfor, så er a'en inne i andre her, så på grunn av den andre her, så er forklaringen. Varians er kvadratisk. Det betyr at vi har avviket i andre. Og regnereglene da, fordi at vi har i andre der, er at hvis vi har en a her, så skal jo alt sammen kvadreres, for det avviket i andre, jamfør det som står der, derfor. Så har vi også det her, er at variansen til x, av samme grunn, er variansen til minus x. Og så den viktige, som vi har lyst til å vise dere her, som vi skal bruke senere, det er at variansen til ax pluss b er lik a i andre ganger variansen til x, pluss b i andre ganger variansen til y, pluss 2 ganger a ganger b ganger kovariansen til x, y. Denne her er 2D. Det har du rett i. Denne formelen er viktig. Den skal vi bruke, ikke i øving 2, tror jeg, men jeg tror vi trenger den i neste øving. Denne sier at hvis vi har variansen av en linjær kombinasjon av x og y, altså bare en x og y, så har vi rendyrka 1D. Så denne her er 2D. Denne her er 1D. Denne er 1D, og denne her er 2D. Så vi skal summere de endimensjonale først, pluss kovariansen. Og da har jeg et spørsmål. Dersom x og y er uavhengig, altså du er verdensmester, hva skjer med den her? Dersom x og y er uavhengig, hva skjer med kovariansleddet? Det er null, ja. Da blir det, dersom x og y er uavhengig, så blir kovariansen null, og da står vi igjen med at den todimensionale her er bare en rendyrka endimensionale x'en pluss den endimensionale y'en, uten noe kryssledd eller korrelasjonsledd, dersom de er uavhengige. Jeg skal bruke ett minutt til. Jeg skal ikke gå enda, for jeg skal vise dere hvorfor jeg gjorde dette her. Her er han der stakkars loddselgen som er student, som har så dårlig råd at han like før han blir kastet ut fra campus. Han har laget lotteri, og da står det at her er forventet fortjeneste. Og da skal jeg vise dere her. Forventet fortjeneste. Da skal vi ha forventning av fortjenesten, eller ikke? Jo, men da setter vi inn for f'en. Det er 1 her. Men f'en, det er jo g ganger x minus s ganger p. Ja, men da må vi bruke seg regnereglene her da, som sier det at
en egentlig virker bare på de store bokstavene, for det er de stokastiske variablene. Så derfor, når vi bruker altså reglene her, og hva skjer med den konstanten her? Jo, den kan vi sette utenfor. Så den konstanten her, den kan vi sette utenfor sånn, og da blir det g gange e av x minus e av s gange p. Men det her er jo små bokstaver, så det er tall. Og hva er forventningen av et tall? Hva er forventningen av et tall? Ikke null. Hva er forventningen av et tall? Det er bare tallet selv. Så derfor så blir det her bare g først da, som utenfor, e av x minus g, nei, s gange p. Så når vi skal gjøre en oppgave der, så vil jeg at vi skal gjøre det på følgende måte. Hvor var den? Der, ja. Da ser dere. Først så regner vi ut dette her ved å se på det sånn. Vi må regne ut dette her, og tar vi først bokstaver. Da regner vi ut det her sånn som dette, og da bruker vi regnereglene. Nemlig at den ene her, den virker egentlig bare på x-en. Men så ser vi at e av x, det er den vi mangler, så den må vi regne ut for seg selv. Men den karen der, den regner vi ut da på vanlig måte. For at vi har x-fordelingen, den har vi. Så x-en er antall lodd. Forventet antall lodd. Som er det tallet der, et veldig rart tall. Og så setter vi det inn dit nå, til slutt. Så setter vi det her, det tallet her nå, e av x, den der, som er denne. Setter vi det inn dit, der. Altså, først formla, og så tall. Og det er derfor vi må bruke disse regnereglene her nå. Og det er dette som er litt av problemet. Her skal jeg ha 30 sekunder igjen, og det er viktig. Mange av dere får rett svar, men dere gjør veldig mye notasjonsmessig feil. Blant annet. Så se her nå, hvis vi ser på... Så ser dere at her er det en indeks som dere slurver veldig mye med. Det er indeksa som vi har her nå. Slik at vi skal regne ut en forventningsverdi, så gjøres det ved at vi summerer her nå, fra 0 til 2 i dette tilfellet. For hva er det det er i dette tilfellet? X-en? Hva er X-en her? Antall vinnerlodd, hvis du trekker 2. Du kan ha 0 vinnerlodd, du kan ha 1 vinnerlodd, eller kanskje hvis du er kjempeheldig, så vinner du på begge lodder du kjøper. Men det er liten sannsynlighet for deg. Mest sannsynlig så vinner du ikke på noen. Men hovedpoenget da er følgende. Det at indeksen starter på 0, for du kan definitivt vinne 0 lodd når du kjøper 2 lodd. Så indeksen starter på 0, og du har maks 2, og da ser du x0-en her er 0. x1-en her er 1, og x2-en her er 2. Og så ser dere at vi regner jo ut foran, i oppgave foran, den der, som var 0,98. Og så regner vi ut p av sannsynligheten for å trekke 1 lodd, vinnerlodd av 2. Jo, det var det rare tallet der, det lille tallet der. Og sannsynligheten for at begge lodda slår til og vinner, det er jo veldig liten sannsynlighet dette. Og da får du dette tallet til slutt. Og det er forventet antall vinnerlodd. X-en er antall vinnerlodd. Du forventer å ha 0,013984 vinnerlodd. Og det må du da sette inn. Tallet der må du da sette inn i formelen der, og så får du minus 16,5 kroner. Så hjelpelæreren får totalt 5 minutter per person, bare å bla opp, gå gjennom alt sammen og registrere, og i tillegg kommunisere med dere og alt dette, så de har ikke tid å gå gjennom alt. Så dere er nødt til å gå gjennom løsningsforslaget selv, og være i deres egen sensor. Se her. Hva betyr det dette at forventet fortjeneste til han som kjøper loddet? Han forventer å gå 16 kroner og 50 øre i tap. Så best guess, forventningspunktet, altså tyngdepunktet om du vil, betyr jo her
tolkning. At forventet fortjeneste for loddkjøperen er negativ, betyr at loddkjøperen taper på å kjøpe lodd i det lange løp. Så hvis han har holdt på å kjøpe to lodd hver dag i 10 år fremover, så vil han i snitt over en 10-årsperiode ha tapt 16,5 kroner om dagen. Og det er jo sånn at du enten vinner du, eller så ikke vinner du. Så det er enten så får du gevinst, eller så får du ingenting. Men i snitt, i det lange løp, om han kjøper ett lodd, eller to lodd da, i 10 år fremover, og så tar vi snittet over den 10-årsperioden, da har han per dag i snitt gått 16,50 i underskudd. Så det fortjener sin loddkjøperen. Og hva er det han som arrangerer lotteriet? Ja, han har en forventet dagsinntekt i det lange løp på 16,50 øre. Den enes brød, en andres død. Så du kan se at selv om dere greier oppgavene i øving 1 og 2, så ser dere at det er så mange aspekter som er vanskelig å fange opp, at det er ekstremt viktig at dere spør på Canvas eller Facebook, og at dere kommer på øvingene, for selv om som sagt dere har rett svar, så er det litt sånn, og det er litt modningsfag, og det skjønner vi, så er det sånn at det ikke alltid dere skjønner hva dere regner på. Og det her er så viktig å få med, så se som notasjonen her nå, hvordan det brukes, se hvordan det bygges opp, først formla, så tall, og så kalkulator. Jeg skal ha matpausen opp på et kvarter, og så kommer jeg tilbake igjen. Jeg håper at alle som er her på øvingstimen, og så regner vi sammen. Pause.